President, i en urolig verden er Norge en trygg havn, med god velferd og et sterkt sosialt sikkerhetsnett. Men selv om vår havn er lun, blir vi påvirket av det som skjer i verden rundt oss. Fallet i oljeprisen fikk store konsekvenser for mange, spesielt på Sør- og Vestlandet og i mitt eget hjemfylke Rogaland. Mange opplevde usikkerhet. 50 000 mennesker mistet jobben. Høyre begynte omstillingen for flere arbeidsplasser den dagen vi kom i regjering. Det blir nå forsket mer, og skattene går ned. Forfallet på vei og jernbane ble redusert, og investeringene er rekordhøye. De store pengene går til investeringer i kunnskap, samferdsel og innovasjon. President, vi ser at Høyres løsninger virker. Arbeidsledigheten går ned, veksten går opp, og det skapes flere jobber. Flere unge får arbeid, og i Rogaland er faktisk det fylket i landet med flest nye gründerbedrifter. President, optimismen er på vei tilbake. Og i valget sa folk nei til tom kritikk og svartmaling, og ja til et borgerlig flertall som jobber hardt for å få flere i jobb. Skal vi lykkes, president, må vi for det første ta vare på de arbeidsplassene vi allerede har. Norsk olje og gass vil fortsatt være vår største og viktigste næring i mange tiår fremover. Fordi produksjonen her er renere enn ellers i verden, og fordi særlig gass utkonkurrerer skitten kullkraft på kontinentet. Fordi næringen bidrar til hundretusenvis av arbeidsplasser og tusenvis av milliarder til vår felles velferd. Samtidig, president, må vi bruke det oljeeventyret har lært oss til å skape flere grønne arbeidsplasser. Stavanger-regionen har alle forutsetninger for å lykkes videre som Norges energihovedstad, og Sør- og Vestlandet vil fortsatt være en kraftig motor i norsk økonomi. Med grunnlag i sterke og stadig sterkere universitets- og forskningsmiljø skal vi skape et Norge med flere bein å stå på. Trygghet for arbeid, det handler om livskvalitet og mestring for den enkelte. Gleden av å få ta del i et fellesskap. Å kunne stå opp hver morgen og vite at du trengs. President, en av våre viktigste oppgaver er å hjelpe de som står utenfor inn i varmen. Vi gir oss ikke for alle som vil jobbe, har jobb. Takk.